Mange har vel kjent på den følelsen av at når man kommer på badet på morgenen, så er det kaldere enn det man egentlig ønsker. Enten fordi at man ikke har varmekabler som er sterke nok, eller at det ikke er installert nok effekt på badet. Da er varmespeil et veldig, veldig godt alternativ for å kunne få litt ekstra luksus på badet. Fordelen med et varmespeil er at du får litt ekstra varme, samtidig som når dette står og går, og du kommer ut av dusjen, så føles det litt som om å stå i sola. Så det gir en veldig lun og behagelig varme på badet. I tillegg så vil badet også kunne tørkes ut raskere etter at du har dusja. Og en annen fordel er at uansett hvor lenge man bruker vann på badet, så vil dette speilet aldri kunne dugge. Et annet alternativ er jo, som vi har nevnt tidligere, håndkletørkerne våre. Dette varmespeilet, denne serien fra SunDirect, kan brukes enten bare som et rent speil, eller du kan sette det på høykant og sette inn da to håndkleribber for å kunne bruke det som en håndkletørker. I tillegg så har vi Onyx-serien vår, som er en ren håndkletørker, og den kommer i både i sort og i hvit utførelse, og i tre forskjellige høyder og bredder. Dette er et luksusprodukt, og virkelig for deg som ønsker å ha også et design-element på badet. Og ønsker man å kombinere både lys og varme, så har vi også da toppmodellene våre, hvor du har faktisk LED-lys integrert i varmespeilet ditt. Så her er mulighetene mange, og har man ikke mulighet til noe av dette, men ønsker seg ekstra varme på badet, så minner vi også om at Global-serien vår kan monteres i taket på badet ditt. Har du varmekabler som har ryket, eller varmekabler som ikke fungerer godt nok, eller du rett og slett ønsker ekstra varme på badet, så er Global-serien et fantastisk alternativ å montere i taket.